Hei! Du, hva gjør du helst når du er fri fra jobb? Det er så sjelden jeg har fri at det er deilig å ikke gjøre noe. Bare være med venner og sitte og se på livet. Gå på kafé. Hva er morgenrutinene dine? Rask dusj, litt sminke og rett ut. Kan du beskrive deg selv med tre ord? Jeg er veldig engasjert, snill og ærlig. Du kan tilbringe en dag med hvem som helst i hele verden. Hvem? Jeg er veldig glad i å være sammen med sønnen min. Gode venner. Men det hadde jo vært spennende å møte Michelle Obama. Diskutert litt amerikansk politikk. Du våkner en morgen med en helt ny evne. Hvilken? Skulle gjerne kunne synge eller komponere musikk. Når gråt du sist? Jeg gråt vel når jeg mistet min beste venn for kort tid siden. Hva er du mest redd for? Slanger. De synes jeg er motbydelig gryp. Hva er det beste med Telemark, synes du? Alt dette. Naturen, kulturen, folk. Heter det Porsgrunns eller Skienselva? Porsgrunnselva, selvsagt. Har du en favoritt matrett? Jeg er veldig glad i scampi, sjømat, hummer. Hvem skal spille rollen i filmen om ditt liv? Meryl Streep eller Helen Mirren, eller hva hun heter. Er det fordi de ligner på deg, eller fordi de er gode? Fordi de er gode. Jeg måtte gjøre den beste. Hva gjør deg sint? Urettferdighet å se barn som har det vondt. Det gjør meg fryktelig både lei og sint. Hva drømte du om å bli når du var liten? Jeg tror jeg skulle bli lærer, eller flyvertinne. Så ble jeg ingeniør. Søren, det ble jo så dårlig vær at du ville stikke inn til meg. Hva er favorittfilmen din da? Det er en film som heter Sjokolade, som er fantastisk god. Er det noe du ikke klarer deg uten? Gode venner. Hva er det beste rådet du noen gang har fått? Å følge magefølelsen. Også ikke alltid si alt du mener. Er det noe i livet du angrer på? Nei, jeg har funnet ut at det å angre er litt sånn bortkastet energi, så det prøver jeg å unngå. Hvis du blir fylkesordfører, hva er det første du vil gjøre? Jeg vil i alle fall gjøre alt jeg kan for at vi har de beste skolene som barna våre skal gå på, da. Så de virkelig lærer det de skal og utnytter talentene sine. Har du noen forbilde? Av de som fikk stemmerett for kvinner til Gro Harlem Brundtland, så sterke kvinner som har måttet kjempe seg fram. Har du noen favorittland? Ja, Italia. Jeg har hus i Italia. Jeg elsker italienerne. Hva er det dyreste tingen du noen gang har kjøpt? Det må være den leiligheten her, da. Hva er den beste gaven du har fått da? Ja, det må være sønnen min, det vel. Han er den største gaven jeg har fått. Hvorfor vil du bli politiker? Fordi jeg er genuint opptatt av å bidra til samfunnsutvikling. Lage et samfunn som er bra for folk, hvor folk bryr seg. Så jeg tenkte, da må jeg jo ikke bare klage på andre, da må jeg jo bidra selv. Er det noe du vil bli husket for? Jeg vil gjerne bli husket for at jeg har vært en god mor. Også kanskje at jeg har banet litt vei for kvinner som får det litt lettere enn det jeg har hatt når jeg har tråklet meg frem i livet. Hva er den første jobben du hadde? Den aller, aller første var faktisk avisbud og jordbærplukker. Har du noen svakheter? Ja, jeg har sikkert mange, men jeg tenker ofte at jeg er veldig utålmodig. Og det er ikke alltid like bra. Og så er jeg veldig temperamentsfull, så det kan jo hende at det gnistrer. Begynner vi å bli ferdige, fordi jeg har en avtale med sønnen min. Så hvis ikke du motsetter av det, så jeg tenkte hive deg ut. Takk for at du fikk prate med deg, Gunn-Marit. Det var hyggelig. Ja, like så. Det var kjempespennende å møte dere også. Jeg ønsker deg en god helg, ja. Takk sammen. Ha det. Ha det.